Det fremgår av en e-post til daglig leder for Finnmarksløpet, Svanhild Pedersen, fra dyrevernsorganisasjonen PETA, People for the Ethical Treatment of Animals, som VG har fått tilgang til. Utdrag fra dyrevernorganisasjonens brev til Finnmarksløpet. Dyr MS Pedersen, on behalf of People for the Ethical Treatment of Animals, PETA, an armoretan 6-5 million members and supporters worldwide. I everything with grave concerns about this greist musje Dalla Sivais plans to compete in the 2018 Finnmarksløpet. Following the doping scandal, veteran musje så den ure kamp forvalg to report tatt som et trainers have kille 100s on top of 100s or more dogs because de were considered to slow or veak to win prize money. SE alleged tatt Sivais kennels are among to set at kill dogs WHO aren't fast or fit en of, everything, sadly. This has been going on in the family dynasty for decades. Sivai seems to believe that he saw an outrunde shame full string of allegations against HMB simply hoping continents ansigning UP for a different race. I urge EU to take a stand against cruelty by banning HM, an anione else WHO is suspected of abusing dogs, from the Finnmarksløpet. Sincerely, Tracy Reimann executive vice president. Dalla Sivai ser ut til å tro at han kan løpe fra en rekke skamfulle påstander ganske enkelt ved å hoppe til et annet kontinent og melde seg på et annet løp, skriver PETA. Videre, blant annet, se infoboks. Hunder er ikke snøskutere med poter. PETA oppfordrer Finnmarksløpet til å gjøre det klart at mishandling ikke vil tolereres og at Dalla Sivai ikke vil kunne delta. Brevet til Finnmarksløp ETS administrerende direktør, Svanhild Pedersen, er datert 4. desember og undertegnet av Tracy Reimann, som er visepresident i dyrevernsorganisasjonen. Svanhild Pedersen bekrefter overfor VG at hun har mottatt e-posten fra PETA. Finnmarksløpet er i ferd med å forfatte et svar til dyrevernsorganisasjonen. Pedersen og kommunikasjonsansvarlig Trond Anton Andersen står imidlertid fast ved sin tidligere konklusjon om at det ikke har anledning til å nekte Dalla Sivai å starte. Det påpeker at han er ikke dømt, og at Finnmarksløpet derfor ikke kan stryke Sivais påmelding. Dalla Sivai har vunnet i Ditarod 4 ganger. Hundeløpet gjennom Alaska går for å være verdens best kjente. Etter målgang i Nome i mars for 8 måneder siden, ble det kjent at flere hunder hadde testet positivt for et smertestillende, forbudt middel. Senere fremkom det at hundene tilhørte Dalla Sivais spann, som kom inn til 2. plass bak faren Mitch Sivais spann. Dalla Sivai nekter for å ha stått bak dopingen av hundene og boikotter angivelig i Ditarod 2018 på grunn av mistankene og beskyldningene rettet mot ham. Leste du disse sakene? Flere doping tatt i Ditarod. I Ditarod-vinner beskyldes for å ha dopet hundene sine. 4 av Sivais hunder skal ha blitt tilført tramadol, et såkalt klasse 4 opioid. Nå hevder i tillegg dyrevernsorganisasjonen PETA, People for the Ethical Treatment of Animals, at amerikaneren skal ha tatt livet av flere hundre hunder fordi det ikke har vært raske norske kroner til å vinne premiepenger i hundeløp. På Finnmarksløp ETS hjemmeside tirsdag 5.